bare på en overnatting på hytta i Stabbursdalen. Bare komme seg litt vekk og få slappe helt av og helt alene. Det blir godt. Det er pakkings. Det er ikke mye utstyr man har med nå når man bare skal bli en natt. Noe er det. Sånn pulk er genialt å ha på tur. Helt genialt. Yes! Her har gått et par hundre meter bare. Skifter det været. Hele tiden, ikke stabilt. Her under de her sneskavlene her, så var det tre kompiser av meg som ble tatt av sneskred når de var små. Det var sikkert tilsvarende skavla den gang. Dritskummelt. Der er reinflokken. De er sultne. Det har vært lite mat, måtte fôre denne vinteren. På grunn av djup snø og skare før. Så de har sikkert lagt fôr der. De som er rein her. Det er ikke mye folk man møter her. Selv om man er midt i påske, eller i slutten av påske. Nå skal jeg prøve å legge på litt mer festesmåling. Så skal jeg vise at det ikke er noe heksekunst å smøre ski. Her er alt man trenger. Festesmåling. Etter temperatur. Nå er det rundt 0 grader. Nå har jeg målt opp hvor festesonen er på de her skiene. Derifra til dit. På begge skiene. Da tar man bare og stiller seg på stuegolvet. Passer på stuegolvet rett, og så tar man et A4-ark under. Med en gang den napper tak, så vet du at der slutter festesonen. Det er bare å gnikke inn. Helt til det blir fest. Kan ta flere lag. Sånn, det var den skien. Samme greia. Her, der borte begynner festesmålen. Bare gnikke det inn her. Sånn at det setter seg. Så der må man sikkert gjøre en gang per mil i hvert fall. For å ha bra feste. Kommer 5 kilometer og går her. Inn i Stabbursdalen. Farkosten holder så det hyler. Skiene er gode. Været er fint. Det går bare unna. Det går sikkert en, ja, 5 kilometer i timen i hvert fall. Med filming. Så det er sikkert på hytta om en halvtime. Nydelig vær. Litt sne i lufta, det er bare kos. Går etter et gammelt skuterspor her. Ja, det er nydelig. Det er min første solotur. Vanligvis er Amerika alltid på tur med. Kan være at alle soloturene mine blir postet på en egen YouTube-kanal.
enda lite usikkert om det viktigste at man får delt det her med delt de fine turopplevelsene med flest mulig folk, så kanskje det vekker litt litt miljøbevissthet og litt engasjement rundt naturen og at folk bare rett og slett får det bedre psykisk og fysisk og... Nei, jeg koser meg helt alene på tur. Noen folk vil jo tro at det litt sært å drive og snakke til et kamera på en GoPro stang for seg selv i skogen. Heldigvis er det ingen som ser meg, da hadde jeg blitt jævla fløy. Her er det ingen, bare meg og natur. Det er ikke lenge siden elgen, skogens konge, har gått forbi. Med sneen og alt nu som er, så er det hår etter den. Så det her, her er ferske spor, de er kanskje hva de kan være. Et par timer gammel, maks. Det er snertett nu, så alle sånne spor det blir borte på 0,9. Her også. Det er mye elg i de her skogen. Åh. Det er altså så balsam for sjælen å komme seg ut. Gjerne to, gjerne flere. Men også alene. Det er ikke noe galt i det. Monsen er jo hele tiden på tur alene. Det synes jeg det står respekt av. Man må trives i sitt eget selskap før man kan gjøre noe sånt, og det er viktig, og det er en god egenskap å ha. Pulken drar som bare det. Nå er det kanskje bare en, ja, 2-3 kilometer til hytta. Perfekt vær. Ikke for varmt da. Ikke for kaldt da. Rundt den. Sikkert en minus 2 grader. Og ikke noe vind å snakke om heller. Vi er så heldige og privilegierte vi fra Finnmark som omtrent bare kan gå ut av stuedøra, så har vi det. Det her paradiset utenfor. I de her koronatiderne som er nå, så tror jeg mange folk har fått opp øynene for hvor bra det kan være å være i naturen. At de får fylt dagene sine med noe meningsfullt. Da er dette et jævlig bra alternativ. Tenk å kjede seg hjemme og sitte og se i veggen. Nei. Nei, det er skummelt her. Det er fette skummelt å gå på isen her. Om så jeg går rett at med land, så er det faen meg omtrent 3 meter rett ned. Helsika. Ja, ja. Jeg går langs landet, finner en vei her bak.
Då gick jag tillbaka. Och så går jag över här. Det är bättre att komma 10 minuter senare till hytten och komma väldigt tidigt i himlen. Det är inte värt. Då går jag runt så det hyrlätter istället för. Ikke vits att ta några unödvändiga chanser. Det är bara dumt. Isen, det är i vart fall när det är tillknytning till älv. Det är lunefulla ting. Det kan gå till helvete. Man måste ha jävlig respekt för älvisen. Se där, ja. Där är det nästan öppen rock, ser det ut. Rätt åt mellan. Nej. Utgår. Det är inte många 100 meter igen till hytta. Den här hytta här har varit i familjen. Men jag tror det börjar snart 90-talet. Här är alltså. Det är fint på vinter, men på sommaren så är det. Ja, det är ändå finare. Här är gästehytta. Så det är utedass bak där och bastu i gästehytta. Den här hytta brukas nästan kun på sommaren. Men jag skönner inte varför. Det är inte långt att gå på ski. Jag ska börja att bruka den här mycket mer på vintern. Ta med lille gutt hytta. Han har varit med här många gånger på sommaren, men inte på vintern. Helt still. Akkurat sånn som jeg liker det. Så vidt lyden av snøen som treffer bakken. Har du fin ovnvarme? Solpanel, halvfull batteri. Nu börjar det bli varmt här. God fyr i peisen. Det är viktigt. Nej, jag koser mig alltså. Whisky, tørka kjøtt og en god bok. Kan man trenge mer? Da har man hardt. Jeg har også fyr i peisen. Åh, begynner å bli varmt da. Her er klærne til tørk. Sånne her snøskavler, det har det aldri vært her før. Det er sinnssykt mye snø i vinter. Vinden kommer rett fra nord. Her har reven gått. Rett opp her. Ingen problem. Fiskebein. Ingen sak.
for å se etter elg eller noe sånt. Rev eller hår eller rype. Det hadde tatt seg ut på film. Ja, men de her er gode, de her våttene her. Helt enkelt, tynn ullvått. Strikka ullvått. Hjelper ikke om det blåser engang. Det er å holde fingrene varme. Reven har gått her. Ikke lenge siden, det har snedd den veldig mye, så det her. Kanskje en time ferske spor. Prøv å finne noen ville dyr i Stabbursdalen. Her er harde spor. Det ser man på typisk mønster. Så denne hoppet her, og så er det revespor rett ned i her. Så jeg tror reven følger etter haren. Her møter sporene. Harde sporene her. Revesporene. Det er ikke gamle sporene. Kanskje maks en time. Kanskje mindre, kanskje en halvtime. Ingen fangst i dag, men masse spor, så det er mye dyreliv her. Nature calling. Da er det greit å ha ute da. Åja, sneen. Dukker sneen på den utedassen. Den mest idylliske måten å drite på. Du ser rett ut i naturen her. Du kan se laksen vake mens du sitter og drit. Det er ikke mange som kan si. Det kan du vel ikke, ikke det snø der og is. Jo, men på sommeren. Ja, ok. Ikke på vinteren, så kan du se elgen gå forbi mens du dritt. Nei, her skulle du vært, Audun. Ja, absolutt. Du er dypt savnet. Jeg sitter på utedassen, prater med en god kompis, Audun, og kanskje han blir med på filmen. Herlig. Ganske mørkt nå, men nå er det avmarsj fra hytta her. Kommer seg hjemover. Begynner å bli veldig mørkt. Begynner å bli sent nå. 9-tida. Men det var et bra opphold på hytta. Koselig. Rett jeg og vekk. Oi, faen. Takk. Hvem
som har bott og skrevet i hytteboka vår. Takk for denne anledningen til å få oppleve Stabbursdalen. En unik og flott opplevelse. Vi har alle satt stor pris på oppholdet her på hytta. Takk for oss, Sonja.